skal også løpe opp fløybanen langs skinnene. Hvordan føles det å være en av de første som gjør det noensinne? Jo, det jo kjempegøy det. Så det, nå går det heldigvis an å gjøre det lovlig. Ikke at jeg har vært her før, men, men det gøy å være en av de første som får lov til å prøve seg. Hva slags forventninger har du til trasé her? Nei, det blir knallhardt. Det kort, men knallhardt blir det. Det jo litt sånn Stolsen-tendenser, bare helt annerledes likevel. Så det, jeg vet ikke helt hva jeg går til, for å være helt ærlig. Ja, hva blir strategien? Nei, det bare å gi gjerne det, og så se hvor lenge det holder. Folkens. Hæ? Var det seikt? Jeg liker det her mye bedre. Men det kanskje ikke midt inn i en hard treningsperiode. Du har ikke sjans på banen. Nei.